Filmar nu? Filmar nu? Am eu? Filmar? Nu? Și vizele de demă. Nu scumi Amsterdam? Hallo, tische hörere. Jo. Bros, bros and hoes and bros and hoes and bros. Kolla Rachel ho. Det är ju fejl. Bros and hoes. I heisen. Ja. Nå skal vi gå og trene, sant? Oh yeah! Ute i varmen, det kommer til å bli varmt. Du har 22 grader, tror jeg. Jo, jeg har vannflaskopi, kan jeg kjøpe. Klokken 9 om morgenen. Så ja, det er varmt og deilig. Vi skal ut denne. Liksom, jeg mener, se på det her, liksom. Der er Coed, Team Norway Coed sin bil. Junior, så det som. Hæ? Junior her? Nei. Det står junior der. Nei, men det er all girl som har spist ikke. Ja, så, ja. Å ja. Det er flaks at de ikke bor her, da. Ok, men alt for Norge, ja. Ja. Så... Oi, fantastisk shade! Vent, jeg må ta det på. Sånn, nå skal vi gå og trene. Ja. Shit, der er Team Norway. Vi skal trene ved siden av det. Det er spennende. Starstruck, omkringen. Her er litt av hotellet da. Her er liksom hotellet og sånt. Og så er det en fontene der. Og så er jo det... sånn outletter og sånt her rundt omkring. Det er nesten noe sånn, ja, ja. Shit, du, jeg kan ikke gå her med hvite sko. Du, de er ikke hvite lenger. Nei, de er jo ikke hvite lenger. Hallo! Yeah! Så ja, nå skal vi trene, så ha det bra! Mian!
I'm afraid to be lonely. Nobody told me it's harder than I thought to tell the truth. It's gonna leave you in pieces. All alone, it's your demon. And I know that we need this, but I've been too afraid to follow through. And I won't leave, 'cause it hurts when you hurt somebody. So much to say, but I don't speak. And I hate that I let you stop me. Ja,
fall, i dag har jeg vært på matten, jeg har kjørt, vi falt på alt, det var veldig forferdelig. Nei, jeg bare tuller. Oi, overtrøtt nå, så dette her hadde vært tidlig hvis jeg ikke... Hva har du sagt, ankel til Lene? Ja, jeg sa det, sånn at ankel til Lene. Vet du hva, nå fyrer vi på med ankel til Lene. Nå! Ja, det var ankel til Lene. Hun holdt på å dø. Men ja, jeg tuller bare i stedet. Vi gjorde det egentlig kjempebra på matten. Vi hadde tre bubbles. Og det er vi kjempefornøye med. Ingen fall. Og det er veldig sykt for å være oss. Fordi at vi suger egentlig. Vi er veldig gode. Nå sitter de og sprer på... Ja. Ja. Og så... ja. Vi gjorde egentlig kjempebra på matten, vi hadde kjempegøy, alle koset seg. Når vi gikk av matten, så gikk vi rundt, og vi tok et bilde med Småed. Fyr opp bilde med Småed, akkurat her. Her skal bilde med Småed komme opp. Ja, vi møtte Småed gutter, og Småed satt og så på oss, og det min største drøm kom til å oppfylle seg. Så, ja, Småed. Og så dro vi hjem, skiftet, dro på stranden, ble solbrent, møtte kjekke gutter. Sant? Ja. Hvis jeg kan gjøre kapsfyren. Kapsfyren, jeg kaller for Jake. Eller, nei, jeg kaller det Tyler. Tyler. vi badet, tok bilder, gikk hjem igjen, dro på Walmart. På en måte alltid suksess, ass. Og nå har vi suttet og spist noodles, nå. So yeah, guys, that's what we did today. Tomorrow we're going on a mat again, you know. And we're gonna compete on the day two. Usada!